Ingrid von Strang-Welken, konserndirektør for innovasjon og utvikling i BKK, og også styremedlem i Klimastiftelsen. Dere jobber jo med dette, og hvor langt unna er vi å lykkes med å få lønnsomhet i hydrogen som drivstoff i maritim sektor? Det er et strålende spørsmål. Og nå var jeg så ivrig at jeg startet med å dele presentasjonen med en gang, men dere kan få gi lyd hvis det er noen problemer med bilde eller lyd. Det ser helt topp ut. Jeg tenkte bare jeg måtte begynne med å si takk til Øystein for en, jeg vet ikke om jeg skal kalle det, tankevekkende intro. Altså jeg må innrømme at når du forteller om hvordan global oppvarming er i ferd med å utvikle seg, så kjenner jeg faktisk at jeg får høyere puls. Og jeg har det nesten ennå. Og jeg blir stående og tenker at jeg gruer meg til mine barn skjønner hva du sier. Og jeg tror dessverre det er sånn at vår evne til å fortrenge fakta, den øker med alderen. Og jeg tror han har økt betraktelig mer med korona. Og det er jo, det er nesten at jeg kjenner blir frustrert når man hører sitater som at tenk på de utfordringene vi lemper over på våre barn. For det er for sent å la våre barn håndtere klimakrisen. Og jeg kjenner veldig på det ansvaret at det er vi som lever nå, som er nødt til å gjøre de helt nødvendige tiltakene. Og som nå, når du viser grafene for hva skal til for at Europa og verden når netto null CO2-utslipp i 2050, så er det en helt radikal endring i alt vi driver med. Og i det da, så er jeg jo utrolig stolt og glad over å få lov å jobbe i et selskap som BKK, som har fornybar energi som sitt grunnprodukt. Det at vi har sørget for å få fornybar energi ut til kunder, næring, i lys og varme til befolkningen i over 100 år. Jeg tenker at det grunnproduktet og den rollen blir bare viktigere, nå som hele verden skal fra fossilt og over på nullutslipp. Og i det så er jeg stolt av å få lov å jobbe i selskap som BKK, som har satt seg som en av sine viktigste mål å bli størst i Norge på elektrifisering. Jeg tenker, hva betyr det? Det betyr jo nullutslipps raskt. Og så du sa, Kirsten, med fokus på maritim sektor, så har vi flere ting vi jobber med her. Altså, et konkret eksempel det er jo Plugg, som er selskapet som bygger landstrømsanlegg i hele Norge. Nå først i Bergen, Ålesund. Vi har et prosjekt i Nordfjordeid, basert på ekspansjon til hele Norge. Og jeg tror det der å lete etter modeller som får nullutslippsløsningene ut raskest mulig, det er helt nødvendig. Og så er det jo sånn at vi tror at når skipet ligger til lands, så er landstrøm en del av løsningen. Men så er det jo sånn at maritim sektor, det løser vi ikke med elektrisitet alene. Det er jo sånn at ting som skal flytte seg veldig raskt eller over veldig store avstander, det har behov for andre type fremkomstmidler eller drivstoff. Og vi ser jo at når IMO har satt mål om 50% utslippskutt i bransjen, regjeringen har satt mål om 50% utslippskutt i en skipsfart i 2030 på Norge, det er rimelig kort tid. Og skal vi nå de målene, så er vi helt avhengig av at det begynner å gjøres investeringsbeslutninger og planer egentlig i løpet av de kommende årene nå for å realisere det utslippskuttet. Og det er kort tid, og det trengs ganske betydelige teknologiløft for å komme på plass. Det er litt av grunnen til at vi i BKK tok ledelsen inn i et pilot-E-prosjekt, i et konsortie sammen med en rekke aktører langs hele verdikjeden for hydrogen. Og det er jo mange problemstillinger her som er typisk høne eller egge. Og for hydrogen til maritim sektor så er det også noe med hvordan klarer å realisere en verdikjede helt fra produksjon, fra elektrolyse av vannkraft til flytende gjøring av hydrogen og helt ut til sluttkundene. Og jeg tror noe av det unike med dette prosjektet det er jo nettopp det at vi har hatt par med hele verdikjeden, inkludert de første sluttbrukerne. Og så er det sånn at for selve produksjonen av hydrogen og flytendegjøringen, så er hovedpartnerne BKK, Equinor og Air Liquide, som ser på en konkret fabrikk for hydrogen på Mongstad. Jeg skal komme litt tilbake til det. En ting som jeg tenkte å nevne, altså,
noe av det viktigste her, det jo kundegrunnlaget. Og en av grunnene til at vi startet prosjektet, det var jo egentlig fergen som skal gå Hjelmeland-Skipavika fra 2021. Som jeg vet at det går delvis på flytende hydrogen. Det er utrolig bra å se hvordan det offentlige kan bruke sin innkjøpsmakt til å muliggjøre teknologiskift, sånn som her. Og jeg tenker Ampere-suksessen med den første elfergen var et tilsvarende eksempel. Og det å klare å gjenskape det inn i nye markeder for å sikre at vi gjør de teknologiskiftene som er nødvendige, det heier vi på. Jeg tenker også vi heier på Statens vegvesen som tør å anbefale hydrogen for anbudene i Vestfjorden. Og for de som har lyst til å lære mer om det, synes jeg du, Kirsten, hadde et fortreffelig innlegg om det i energi og klima denne uken. Men kundegrunnlaget er jo det viktige, og en annen bit av det for oss, det er jo Topeka-prosjektet, der Wilhelmsen har en ambisjon om å bygge to hydrogenskip som skal gå døgnkontinuerlig mellom Bergen og Stavanger. Det her er et tett samarbeid med Equinor, og målet er å erstatte en god del av den transporten som i dag går på vei til nullutslipp på sjø. Og den løsningen er jo også en mulighet for å se på hvordan man kan distribuere denne flytende hydrogen til alle havner langs kysten, for å klare å lage en skalerbar løsning. Det er jo kjekt å se at det ikke bare det offentlige som etter hvert fokusere på nullutslippsløsninger, men at det private også er på vei. Sånn som eksempelet, der det kanskje er det første norske vareeierne som sier at de går ut på anbud og vil ha 20 års avtaler med et rederi som kan levere nullutslippsløsninger. Og de sier også at det ikke skal være biodrivstoff, nettopp fordi de vil muliggjøre et teknologisystem. Men for å komme videre med vårt prosjekt, så er vi jo helt avhengig av Enova-støtte. Det er sånn de fleste prognoser som ser på hvordan blir kostnadene av elektrolyse og hydrogenproduksjon frem i tid, spår jo opp til 50% reduksjon i produksjonskostnaden. Men for å komme dit, så må man jo ha en læringskurve, og for å realisere en læringskurve, så trenger man volym. Og vi er helt avhengig av Enova-støtte for disse største prosjektene. For å gjøre de lønnsomme, eller for å produsere hydrogen til en pris som faktisk kundene evner å betale. Og jeg tror jo, sånn vi leser EUs Green Deal, så er nettopp green en veldig viktig del av premissen. Og sånn EU ordlegger seg, så er det på en måte grønt hydrogen vi leser som vil være det foretrukne. Og vi tror at mye av skaleringen kan det godt være muligheter å få EU med. Men så tror vi også at det er noe viktig at sluttbrukerne på sin side har muligheter til å søke Innovation Fund og andre støtteordninger, for at de også da kan muliggjøre å betale en høyere pris enn de i dag gjør med det fossile alternativet. Jeg tror det er helt nødvendig for å få overgangen til å gå raskt nok. For det helt konkrete prosjektet vi har på Mongstad, så ser vi etter hvordan er det vi kan utnytte synergier av selve produksjonen. To av biproduktene fra elektrolyse, det er jo rent oksygen, og det er varme. Og et av de prosjektene vi ser på her, det er jo hvordan kan vi jobbe sammen med Greenspot Mongstad, som ser på et stort akvaanlegg rett ned. Som nettopp er avhengig av rent hydrogen og varme til produksjonen. Og klarer man å lage sånne, sirkulære økonomi er jo blitt en litt sånn buzzword, men klarer man å lage sånne mer sirkulære industriprosjekter der du utnytter biproduktene. Så jeg tror på at det kan være en mulighet til å skape mer ny næring. Så hva er det som skal til for å lykkes? Ja, som sagt, tilstrekkelig Enova-støtte er vi avhengig av. Norge har laget en fin hydrogenstrategi, men som kanskje ikke har helt konkrete mål for hvordan det gjennomføres. Noe av det må også handle om at Enovas oppdrag må inkludere hydrogen. Og man må ikke minst tilrettelegge for at kundesegmentet vokser, og at det kommer et større kundegrunnlag for produksjon. Og så er det også sånn at vi er avhengig av at sånn ny næring har krafttilkobling innenfor en forholdsvis kort, eller
at tidsperioden for å vente på krafttilkobling ikke er for lang. Da har vi sett at i vårt område så er det en voldsom tilfang av ny kapasitet som er bestilt. Og det er en stor utfordring for Statnett og det overliggende nettet. Og det at man klarer å realisere sånn kortsiktige tiltak for å muliggjøre det, og ikke lar langsiktige og byråkratiske prosesser stoppe sånne prosjekter. Jeg synes det er supermotiverende å få lov å jobbe med sånne konkrete prosjekter som det her, som faktisk er mulig å realisere og ta oss i den retningen vi skal. Og jeg tenker at det er jo en motivasjon å kunne tro på en fremtid som, om den ikke løser alle problemer, likevel kan beskrive en fremtid som jeg har lyst at mine barn skal våkne opp i.